Hello guys, welcome back again. It's Battlefield 5 or Amis ki maa ko bachana aaye the. To bachana ho gaya hai, ab yahan se bhagna padega. Bahut scout did I? Bhagne se pehle jo log mere channel ko support kar le, unko bada sa thumbs up, thanks for the support for my channel. I will bring this type of gaming videos like every day. I'll try to bring. So thanks for the support. Vi borde bara dra. Var ska vi? Vi måste finna något viktigt. Följ mig. De letar efter oss. Det är klart. Skynd dig. Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. भाई की जगह से आ रहे क्या लेकिन कैसे ओके दिस वन्स बेटर और पैट चलिए मोहतरमा चलिए लेट्स गो दिस गन इज वेरी हेवी नो डाउट Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. I have to go outside. Bro, what the hell? I hope she doesn't got caught. Yeah. I hope doesn't lie, but nice.
Where do I have to go? To go there. I think the sniper is good for now. Got him. Okay, we have to go out. भाई सामने क्या है वो दिखाई नहीं पड़ रहा भागो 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 हमें ब्रिज तक पहुंचना है शायद आए थे नहीं वहीं पे जाना है ये कब आई? What? Last bile. Nu mich an. Fort. Før de kommer til at blive ude. Jeg følger efter dem. Det er i vår vej ud. Jeg får ikke styr. Hallo! Shit. Det er dotter min. Mine tårta. Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Yeah.
are we going anyway? Deliver satchel to date drop. We have to go quickly, otherwise we'll be froze to death. This gun is better. I'm sure we have to go this way. Gun has a massive recoil. Can you drive it? Oh, there are more coming. About to go up. I'm dead. Oh bro. I'm good. Oh shit. अगर यहाँ से गिरा तो बच जाऊँगा. Oh, if I stay too long in the cold, I will die. Huh. Thank you.
those dogs? Shit. Oh shit. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Come on, we can do it, come on. Come on. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette fremover, så det her. Oh, shit. Are you dead? Woken up! No. Not yet. Solveig, woken up! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender.
ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.